Sju. Sju. Tall. Tall. Jeg teller. Jeg teller. En, to, tre. En, to, tre. Jeg teller til tre. Jeg teller til tre. Jeg teller videre. Jeg teller videre. Fire, fem, seks. Fire, fem, seks. Sju, åtte, ni. Sju, åtte, ni. Jeg teller. Jeg teller. Du teller. Du teller. Han teller. Han teller. En. Den første. En. Den første. To. Den andre. To. Den andre. Tre. Den tredje. Tre. Den tredje. Fire. Den fjerde. Fire. Den fjerde. Fem. Den femte. Fem. Den femte. Seks. Den sjette. Seks. Den sjette. Sju. Den sjuende. Sju. Den sjuende. Åtte. Den åttende. Åtte.